I'm the new chief constable. No, you're not. You're American. Det blir kulturkrasj. Amerikaneren politisjef i en engelsk småby. It's a pretty good accent. You get that bastard to shoot me. Nobody shoots anybody here because they... You mean America? I mean the 21st century. Rob Lowe er Wild Bill. Se serien nå i NRK TV. Tusenvis av vintre har formet Norden. Hvordan tilpasser vi oss vinterens betingelser? Snowhow. Se det nå i NRK TV. Hvilke hendelser former et liv? Jeg føler at jeg tar veldig mye mer vare på det jeg opplever. For siden den dagen så var det ikke meningen også nødvendigvis at jeg skulle få lov å oppleve det jeg opplever. Og mest tenker man på de som man har nærmest seg, altså alle barna. Det er jo 5 barn, og et barnebarn. Jeg vil jo gjerne følge dem så lenge som mulig. Så det er lott å rekke med, som jeg sier. Datoen i kveld på NRK 1.